Hvordan har verden utviklet seg til å bli akkurat slik den er nå? Med mennesker på en liten planet, i utkanten av en av mange milliarder galakser. Vi skal nå gi et kort overblikk over universets, jordas og livets utvikling. Vi tror at universet begynte for ca. 13,7 milliarder år siden. Da var alt, rom, materie og energi, samlet i et utrolig varmt, tett punkt. Så begynte universet å utvide seg, og denne begynnelsen kaller vi Big Bang, det store smellet. Etter noen få sekunder ble kjernene til de første lette grunnstoffene dannet. Tiden gikk. Tyngdekraften trakk materien sammen, og de første stjernene, planetsystemene og galaksene oppsto. En gassky av stjernerester trakk seg sammen, og vårt solsystem oppsto. Jorda ble til en varm, glødende kule, som langsomt kjølnet under et regn av meteoritter. Temperaturen ble lav nok til at vann kunne kondensere og dannet store hav. Livet oppsto for ca. 4 milliarder år siden, ved at det ble dannet kompliserte organiske molekyler i en slags ursuppe av forskjellige kjemiske stoffer i vannet. Miljøet var svært ulikt det vi har nå. Atmosfæren inneholdt ammoniakk, og fritt oksygen fantes ikke. Man har klart å skape ulike molekyler i en modell av denne ursuppen, med uratmosfære, og å tilføre kraftige elektriske støt som etterligner lyn. Vi går nå litt bort fra tidslinjen for å vise hvordan livet ble til. Her ser du hvordan noen molekyler kunne organisere seg for å danne en dobbel membran. En slik membran kunne beskytte innholdet og kontrollere hva som kunne passere inn og ut. Noen molekyler kunne bare dannes og eksistere i et lukket miljø. Et slikt molekyl var for eksempel DNA, som hadde revolusjonerende egenskaper. Det kunne kopiere seg selv. DNA er grunnlaget for alt liv, og inneholder informasjon om egenskapene til hvert individ. DNA-trådene kopieres hver gang en ny generasjon blir til. Samspillet mellom livsbetingelser, korrekte kopier og mutasjoner, små endringer i DNA, er grunnlaget for evolusjon. En mutasjon som før var ugunstig eller uten betydning, kan bli gunstig når miljøet endrer seg. Noen varianter utnytter omgivelser og miljøendringer bedre enn andre. Konkurranse om ressursene fører til at de individene som klarer seg best, får flest etterkommere. Over mange generasjoner kan nye egenskaper og nye arter sakte fremkomme. De individene som klarte å utnytte de ressursene som det var mindre konkurranse om, hadde fordeler. Konkurranse og naturlig utvalg førte til at en populasjon ble stadig bedre tilpasset det miljøet de levde i, og nye arter oppsto. Alt dette skapte et utrolig artsmangfold. Vi går nå tilbake til tidslinjen til ca. 2,5 milliarder år siden. Takket være blågrønnbakteriens evne til å drive fotosyntese, ble det dannet oksygen, slik at jorda gradvis fikk den atmosfæren som vi kjenner i dag. Evnen til å drive fotosyntese ble ført videre til mange andre arter. Etter det oppstod alle de store gruppene av flercellede organismer. Plantene koloniserte landjorda. Så utviklet landlevende virveldyr seg. Noen av krypdyrene utviklet pels, jevn kroppstemperatur og melk, og ble da opphavet til pattedyrene. Det fantes primater allerede da dinosaurene døde ut. Menneskenes stamfedre skilte seg fra andre apearter som følge av ulikt levesett. De ble tobente, utviklet hender og stadig større hjerne. For omtrent 200 000 år siden så de første menneskene som oss dagens lys.